Ja, velkommen da til ny time om profeten Sefanja, som egentlig, ja, det er en viktig bok som vi har prøvd å stoppe litt for. En liten bok på 3 kapittel, som jeg ønsker dere skal lese i likhet med de andre skriftene i Bibelen. Og for du som ikke har vært her tidligere, om du ikke har fysisk vært her, så ligger det materiellene på bordet, både fra de timene vi har hatt, og som du også vil få i kveld. Sånn at jeg kan i hvert fall følge det en har vært sammen om og tatt fram. Jeg har gjort det på den måten denne gangen, fordi at jeg tror det kan være, i og med at vi har det så intenst, så tenker jeg at det kan være et godt hjelpemiddel for oss. Vi ber aller først før vi fortsetter. Kjære Herre Jesus, vi takker deg for ditt levende ord. Takker deg for at jeg har fått lov å komme inn i dette ordet og blitt bevart hos deg til denne dag. Og jeg må få fortsette å leve med deg, Jesus. Og jeg ber for den enkelte som er her også, at de også må få nåde til å leve med deg. Og ha sin tilflukt til deg alene. Kan du velsigne nå denne stunden som vi skal ha nå? Denne timen når vi skal ha om Sefanja, at du kan åpenbare det for oss og dra sløret til side så vi ser hva vi har i deg. Amen. Vi gjør det sånn nå at vi har kommet til kapittel 2 av i alt 3 kapittel. Og så gjør vi det sånn at nå i den første timen nå, så leser vi rett og slett hele kapittel 2. Kapittel 2 i Sefanja. Kom sammen du folk som ikke kjenner skam. Gjør det før Guds råd føder, som agner farer dagen fram, før Herrens brennende vrede kommer over dere. Før Herrens vredes dag kommer over dere. Søk Herren alle dere saktmodige i landet, som holder hans lov. Søk rettferdighet, søk saktmodighet. Kanskje dere blir skjult på Herrens vredes dag. For Gaza skal bli forlatt, og Askalon skal bli til en ørken. Asdots folk skal jages ut på dagen, og Ekron skal rykkes opp med rot. Ved dem som bor i bygdene ute ved havet, Kreta-folket, Herrens ord kommer over deg. Kanan, du filisterens land, jeg vil ødelegge deg så ingen skal bo i deg. Og bygdene ute ved havet skal bli til beitemarker og enger for gjeterne og til kveer og for sauer og gjeter. Det skal bli en bygd for dem som blir igjen i Judas hus. Der skal de ha sitt beite. I husene i Askalon skal de hvile om kvelden, for Herren deres Gud skal se til dem og gjøre ende på deres fangenskap. Jeg har hørt Moabs spott og Ammons barns horns ord, da de spottet mitt folk og bar seg overmodig at mot deres land, mot dets land. Derfor, så sant jeg lever, sier Herren, herskarenes Gud, Israels Gud, skal det gå Moab som Sodoma og Ammons barn som Gomorra. De skal bli overgrodd av nesler og en saltgrue og en ørken til evig tid. Resten av mitt folk skal plyndre dem. De som blir igjen av mitt folk skal ta dem i eie. Slik skal de gå dem for deres overmods skyld, fordi de hånte og bar seg overmodig ad mot Herrens herskarenes Guds folk. Forferdelig skal Herren vise seg mot dem. Han skal tilintetgjøre alle jordens guder, og alle hedningenes fjerne kyster skal tilbe ham, hvert folk på sitt sted.
Også dere etiopere blir gjennomboret av mitt sverd. Han rekker sin hånd ut mot Norden og ødelegger Assur og gjør Nineve til en øde sted, tørt som en ørken. Der skal jorder hvile, alle slags vilddyrsflokker. Både pelikaner og hegre skal overnatte på søylehodene der. Fuglesang høres i vinduene. Grus ligger på dørterskelen, for sederpanelet er revet av. Dette er den jublende byen som bodde så trygt, som sa i sitt hjerte, jeg og ingen annen. Hvor er den blitt til en ørken? Et leie for ville dyr. Hver av dem går forbi, blåser av dem og ryster hånlig med hånden. Når vi gikk gjennom innholdsoversikten, at kapittel 2 handler nå om dommen over de områdene som nå ligger, og de folkeslagene som nå ligger rundt Israel, som vi leser om nå i det andre kapittelet. Vi skal komme litt nærmere inn på det. Og det vi ser da, at når dommen kommer til disse her folkeslagene som ligger rundt omkring Israel, så er det ingen som slipper unna. Det er ganske tydelig. Hvis vi nå går rett på det første verset, og så ser vi på det. Kom sammen. Kom sammen, du folk som ikke kjenner skam. Det Gud vil med dette minner oss om, at det, kom sammen du folk som ikke kjenner skam. Altså, det han egentlig vil minne oss om her, altså, nå må en altså rett og slett, de hadde liksom et overfladisk sinn. Og Gud ville det at dette folket skulle komme til en erkjennelse. Det var nemlig erkjennelsen de manglet. Der er et ord her, der det står i 1. Timoteus brev. 1. Timoteus brev, så har vi et ord. Kapittel 2, vers 4. Han som vil at alle mennesker skal bli frelst. Det står ikke bare det. Det står ikke bare det at han som vil at alle mennesker skal bli frelst. Men så står det å komme til sannhetserkjennelse, står det. Altså en sann omvendelse handler om at den kommer til en erkjennelse. Og det var det de manglet disse her nå, som vi leser om her i Safania-boka. Når jeg tenkte på dette, så er det ikke til å komme utenom, og det er ikke til å unngå å tenke på Jakob i Bibelen. Han, vi leser jo om han fra første Mosebok, fra kapittel, blant annet kapittel 25, og han var jo, Isak var jo egentlig sent gifte. Han var jo 40 år gammel og stod der. Og så gifte han seg med Rebekka. Og de gikk 20 år før de fikk Jakob, Esau og Jakob. Disse to guttene var voldsomt forskjellige på mange måter. Men der er tre situasjoner nå i forbindelse med Jakob, jeg ville nevne, ganske kort. Og det er det at det var en gang, står der i kapittel 25 i første Mosebok, at Jakob holdt på å koke en matrett, og så kom jo Esau hjem, hadde vært ute på marka, vært ute arbeid,
så kom han hjem sulten, og så ba han om å få mat. Og den slue Jakob, det er greit, du skal få mat, som jeg lager i stand nå, men på en betingelse, hvis du selger meg førstefødselsretten din. Ser du hvor han utnyttet en, hva skal man si, en matsituasjon der han var så svulten og hadde behov for mat? Ja, men det er greit. Selg meg fødselsretten din, så skal du få mat. Ser du hvor slu Jakob egentlig var? Neste situasjon er jo når vi kommer til kapittel 27 i første Mosebok. Isak har blitt blind. Han ønsker å velsigne Esau, men det som skjer nå er at mens Esau er ute, så sjeler på en måte Jakob velsignelsen ifra faren, som faren skulle gi. Han klær seg ut som han, og mora, Rebekka, hun hjelper han, og han går inn til far sin, og faren er som sagt blind, han spør bare, er du Esau? Ja, jeg er Esau. Og så spør han enda en gang, er du Esau? Ja, det er jeg. Og så kan du tenke deg, så utspekulert, men ikke bare utspekulert, men så stygt. Tenk å stå der, overfor den gamle, blinde far sin, og så stå og lyge han opp i ansiktet to ganger. Kan du tenke deg noe så stygt? Og det er jo derfor Esau da i forlengelsen av dette sier i 1. Mosebok 20:35, din bror kom med lyst og tok din velsignelse. Da sa han, er det ikke med rett at han har fått navnet Jakob, og nå har han to ganger overlistet meg, står der. Og så skjer det enda en tredje gang, da Jakob er i tjeneste hos Laban, og der skaffer han seg også en fordel. Tre ganger. Den listige luringen. Ja. Men så er vi kommet til 1. Mosebok 32, og da skjer det et veldig spesielt møte. Fordi at Jakob blir alene i 1. Mosebok 32:24. Jakob blir alene med en spesiell mann. Det er ganske tydelig at de skal forstå at han møter på møte nå, det er faktisk Herren. Og så spør han i vers 27, 1. Mosebok 32:27, hva er ditt navn? Ja, hva er navnet ditt? Si det. Visste ikke Herren at det var Jakob? Jo, han visste det veldig, veldig, veldig godt. Men hvorfor spør han om navnet? Han ville at han skulle si det selv. For tidligere hadde han jo nemlig stått og løget to ganger og sagt at han var Esau. Hva er egentlig ditt navn? Så svarte Jakob. Jakob, sa han. Og i dette, når han sier dette, så ligger det en djup, djup, djup erkjennelse av. Jeg er faktisk den jeg er. Jeg er Jakob. Jeg er luringen. Jeg er han. Han som har lurt tidligere. Her har du egentlig den sanne erkjennelsen. Og det er den erkjennelsen Gud vil at vi skal komme frem til.
Det var en prest i Ryfylke. Jeg forteller det nå, før jeg nå går tilbake til Safania-boka. Det var en prest i Ryfylke for mange, mange år siden, som hette Olav Valen Selstad. Han forteller en historie i en av sine bøker om en kone som han skulle besøke på dødsleie. Hun hadde en mann, og når han kom der, så sa kona det at sa han det til mannen at du behøver ikke gå ut. Du kan godt sitte her du også og høre på når jeg snakker med kona di. Denne mannen var en ugudelig mann, han var ingen kristen. Og så tenkte Olav Valen Selstad etter at han hadde snakket med kona, er det mulig å få, liksom, få kontakt med denne ugudelige mannen? Går det an, og hva skal jeg gjøre, tenkte han. Og så kom han plutselig på noe, Olav Valen Selstad, og så sier han til denne mannen, du, sa han, jeg har sett et bilde av deg, jeg, sa han. Et bilde av meg? Nei, det kan ikke stemme. Jeg har ikke noen plass i noen aviser, eller jeg har ikke... Det kan aldri stemme at du har sett et bilde av meg. Jo, jeg har sett et bilde av deg, sa Olav Valen Selstad. Jeg tenker, har du lyst til å se det, sa han? Ja, det bildet har jeg voldsomt lyst til å se, sa mannen til Valen Selstad. Det bildet står faktisk i Bibelen, sa han. Og så leser han Romerbrevet, kapittel 3. Han leser Romerbrevet, kapittel 3, i vers 23. Alle har syndet og står uten ære for Gud, står der. Og i vers 11 står det også, som han leste, det er ikke en rettferdig, det er ikke en som søker Gud. Alle er veket av, alle sammen er blitt udugelige. Det er ikke noen som gjør det gode, ikke en eneste en. Så sier Valen Selstad, dette er bildet av deg. Da ble han sint. Nei, det er da slettes ikke, sa mannen til Valen Selstad. Det er ikke bildet av meg. Ja, sa Valen Selstad. Det er i hvert fall bildet av meg, sa Olav Valen Selstad. Og så sier mannen tilbake igjen til presten. Det er da slettes ikke, sier mannen. Det er hverken bildet av deg, av presten, eller av meg, eller av andre skikkelige folk. Ja, men hvem er det bildet av da, spurte Olav Valen Selstad. Det er bildet av mordere og tjuver og all slags pakksang. Men ikke av ordentlige folk, sa denne mannen. Ja, sa Valen Selstad. Jeg tenker nå det at det er snakket om hyklerne og fariserene, og hyklerne og fariserene, sa Valen Selstad til ham. Jeg tenker nok at dette ordet gjelder deg også. Men da strøk han bare på dør og ville ikke høre noe mer. Hvorfor forteller jeg denne historien? Jo, for denne historien her, den er så typisk at hvis ikke vi, hva skal vi si, er sånn umiddelbart, lar oss innbefatte av Guds ord, og tar Guds ord til oss, vet du hvordan Guds ord fungerer da? Da fungerer Guds ord akkurat sånn som et postbud. Du vet hva et postbud er? For da, det vi gjør da er at vi bare adresserer dette til noen andre. Og sender det bare til noen andre som vi tror det passer mye, mye, mye bedre på. Og så har vi ikke kommet frem til denne erkjennelsen. Og derfor er denne erkjennelsen så avgjørende at vi egentlig ikke er med frem til.
Og det var denne erkjennelsen de manglet her. Her i Safania. Kom sammen, du folk som ikke kjenner skam. Nei, de kjente ingen skam. De levde bare et overfladisk liv. Og så måtte da denne dommen komme. Jeg sa det at denne kapittel 2 her i Safania-boka innbefatter dommen over de folkeslagene som ligger omkring Israel. Og da står det her i vers 5. Ved dem som bor i bygdene ute ved havet, Kreta-folket, Herrens ord kommer over deg, Kanan, du filisterens land, jeg vil ødelegge deg, står der. Så her er det de første som nevnes, her er det filisterne som nevnes, som skal tas. Og så står det i vers 9, derfor så sant jeg lever, sier Herren, herskernes Gud, Israels Gud, skal det gå Moab som Sodoma, og Ammons barn som Gomorra, står der. Så her får vi høre om Ammon og om Moab. Ja, ikke bare det, han fortsetter. Og så går vi ned til vers 12. Også dere etiopere blir gjennombåret av mitt sverd, står der. Så etioperen også skal heller ikke gå fri. Og han fortsetter. Vers 15. Ja, vi kan lese fra vers 13 først. Han rekker ut sin hånd mot Norden og ødelegger Assur og gjør Nineveh til et øde sted, står der. Og så kommer vers 15. Dette er den jublende byen som bodde så trygt, som sa i sitt hjerte, jeg og ingen annen. Nineveh, hovedstaden i det assyriske verdensriket. For å forstå litt grann mer om hvorfor dommen måtte komme over denne Nineveh, så skal vi se litt grann på det nå. Hvis du ser i Første Mosebok kapittel 10. Der er det jo denne liste med Noah sine sønner og etten. Så står det i Første Mosebok 10. Og vi kan lese fra vers 8. Kus fikk sønnen Nimrod, som var den første store hersker på jorden. Han var en mektig jeger for Herren, og derfor heter det «En mektig jeger for Herren er Nimrod». Begynnelsen til hans rike var Babel, Erek, Akkad og Kalne i landet Sinær, og fra dette landet drog han ut til Assur og bygde Nineveh. Rehobots Ir og Kala, og resan mellom Nineveh og Kala, dette er den store byen. Her møter vi en mann. Nimrod, står det om han. Og det står om han at han var en mektig jeger for Herren, står der. Men det var bare det at han jakte ikke firbeinte, men det var tobeinte han jakte. Altså, mennesker altså. Han var rett og slett en tyrann. Med makt og undertvang mennesker, slik som han ønsket og ville det. Så står det jo da at han drog ut og bygde
Nineve, står der. Det står jo da at begynnelsen til hans rike var Babel, står der. Så da kan du tenke på Babels tårn, som vi hører om i 1. Mosebok 11, hvordan de ville løsrive seg fra Gud og bygge seg et tårn, slik at de kunne gjøre seg et navn, eller så blir det bare spredt utover jorda. Det var i Nimrods tid dette skjedde. Hvis du nå går til Nahums bok, hvis du blar tilbake igjen fra Sefania-boka, så har du Habakkuk, og så har du Nahums bok rett bak der igjen. For der i Nahums bok får vi nemlig en beskrivelse av Nineve. Og da begynner det helt innledningsvis utsagn om Nineve, en bok om Elkositten Nahums syn, står der. Og så står det i det 10. verset der i det 1. kapittelet: «Er de så sammenflettet som torner, og så fulle som deres drukkenskap kan gjøre dem, så blir de like fullt fortært som tørr halm», står der. Så her får vi, når du leser Nahums bok, så får du en beskrivelse av hvordan livet var i Nineve. Vi kan jo tenke på en stor by i dag, da. Det er også ugudelighet og ting kan finne sted, men det var ganske omfattende i Nineve, altså. Og her i det 10. verset får vi høre det om drukkenskap. Det var en av deres synder. Så hvis du ser i Nahum kapittel 2:10, røv sølv, røv gull, for her er ingen ende på skattene, en overflod av alle slags kostbare ting, står der. Så det var ikke tvil om at det var en store, store rikdom de hadde i Nineve. Og hvis du ser i det 3. kapittelet i Nahum, så nevnes det forskjellige ting. Fire forskjellige ting i de første 4 versene. Det kalles han blodstaten. Ved blodstaten, helt igjennom full av løgn og vold. Aldri holder den opp med å røve. Svepesmell og larmende hjul, galopperende hester og hoppende vogner. Og så står det i det 4. verset: «Dette er gjengjeldelse for all den utukt hun drev, hun den fakre og trollkyndige skjøge. Hun solgte folkeslag ved sin utukt, hele stammer ved sine trolldomskunster», står der. Her står det altså 4 forskjellige ting om Nineve. At det kalles en blodstat, at den er full av løgn og vold, står det i det 1. verset. Og i det 4. står det om at den kalles en skjøge, og at den driver med sine trolldomskunstner. Så det er ganske dyster lesning over Nineve, og over denne ugudelige byen. Og det var den byen som Jonas skulle gå til. Husker du det når du leser Jonas i bok, som vi ikke skal gjøre nå? Han fikk jo beskjed om å gå til Nineve. Og det som skjedde var at Gud sparte byen i første omgang. Da ble byen spart. Men det var ikke så lenge, så var ugudeligheten tilbake igjen, og dommen bare måtte komme. Og i år 612 så ble da Nineve tatt. Slik var det. Så her ser vi egentlig at det får noen følger. Og
nå tenker vi jo det at vi følger en velsignelse av å følge Guds bud og følge Guds lov. Og jeg tenker på at det følger ikke bare en velsignelse med for disse som er Guds folk, men det følger en velsignelse med for folk som ikke er kristne også. Tenk bare på hvordan det var her i landet tidligere. Selv om folk ikke var kristne, så hadde de allikevel en respekt for det hellige. Og det følger en velsignelse over by og land. Når folk innretter seg etter Guds bud, selv om de ikke er kristne, for så vidt. Men når myndigheter begynner å lage lover som går på tvers av Guds ord, og en begynner å innrette seg på tvers av Guds ord, så vil det på et eller annet tidspunkt få noen følger. Og det var det som skjedde med Ninive. Så gikk da byen til grunne. Skal vi gå litt videre her nå, og så tar vi den siste delen nå før vi tar pause. Fordi at det står et ord her i det tredje verset i kapittel 2. Søk Herren, alle dere saktmodige i landet. Nå har jo Sefania-boka utallige ganger sitert og nevne Herrens dag. Og den har nevnt alle disse ugudelige som lever der. Og så kommer spørsmålet da, var det ingen kristne på den tiden? Var det ingen Guds barn? Var det ingen Guds folk? Var det bare mørkt? Nei, det var ikke det. Det var allikevel noen Guds folk der også. Og så blir de omtalt her i det tredje verset om disse saktmodige som er i landet. Hva vil det si å være saktmodig? Ja, du spør jo litt med hvem du spør da. Men hvis en tenker på saktmodig, så tenker en saktmodig, det er liksom noen som går, eller jeg forestilte meg i hvert fall det før da, at saktmodige, det var sånne som var veldig sånn stille, de gikk kanskje med liksom bøyd hove, og var liksom, ja, de var ikke så mye til altså. De var de saktmodige. Men det er bare det at Bibelen gir en helt annen beskrivelse av hva det vil si å være saktmodig. Hvis du ser i bergpreker for eksempel, så listes det opp der i helt i begynnelsen av bergpreker noen saligprisninger som viser hvem som egentlig lever med Gud. Noe som følger de. Og så sier han blant annet det i det i vers 5, Matteus 5:5. Salige er de saktmodige, står der. For de skal arve jorden. Salige er de saktmodige. Og du vet at ordet salig, det står jo for et rett og trygt gudsforhold. Salig betyr ikke, har ikke noe ting med følelser å gjøre, men det har med en tilstand vi har innenfor Gud. Kristus død for mine synder, det er salighetens grunn. Å være salig betyr at jeg får lov å stå i et rett forhold til Gud, uansett hvordan jeg har det, uansett hvordan jeg kjenner det, og uansett hvordan jeg føler det. Og så står det om disse saktmodige da. Salige er de saktmodige, står der. Og det er de vi møter her i Sefania-boka. Søk Herren alle dere saktmodige landet som holder hans lov. Ja, det er disse som hører Herren til det.
disse saktmodige. Det står i Salmenes bok, Salme 37. Der har vi en salme, og så står det da i vers 11, Salme 37, 11. Men de saktmodige skal arve landet og glede seg ved mye fred, står der. Saktmodig betyr egentlig, det var den gamle bibelskolelæreren Øyvind Andersen som sa det, og gav en veldig fin og god beskrivelse av hva det vil si å være saktmodig. Så sa han, Øyvind Andersen, det at saktmodig betyr en som har overgitt hele sin sak i Guds hånd. Det er å være saktmodig. Det er en som ikke rekner med seg selv, men det er en som faktisk har overgitt hele sin sak i Guds hånd, som setter sin lit til Herren, som stoler på Herren under alle forhold. Det er å være saktmodig. Og vi har denne salmen da, fra salme 37 som jeg nevnte, så leste vi jo allerede vers 11, men så står det i vers 5, sett din vei i Herrens hånd, stol på ham, han skal gjøre det. Du har kanskje hørt om den tyske presten og salmeforfatteren Paul Gerhard, som har skrevet nemlig en salme faktisk over dette verset. Paul Gerhard, han var egentlig en voldsomt prøvde mann på mange vis. Det var han. Han mistet jobben sin. Hadde familie som han skulle brødfø, men hadde rett og slett ikke penger. Og så var det store spørsmålet da, hva skulle han da gjøre? Faren mistet han over 12 år. 2 år senere mistet han mor si. Og så gifte han seg, og de fikk 5 unger i sammen. Men det var bare en av ungene som vokste opp. For 4 av ungene dø faktisk innen de første leveårene. Det var voldsomt. Og så ber kona, og den skal jeg lese opp til deg nå, for nå ber kona ei bønn etter at de fikk den 5. ungen. Og da hadde de allerede mistet 4. Og så ber kona det slik, se Herre, ennå har vi beholdt 1 barn, og beholdt det lenger enn de 4 andre. Skal dødsenglen ennå en gang komme i vårt hus? Herre, send ham da til meg, for jeg er så svak og trett, sier kona. Og ikke nok med det, så mister han selv kona si, da kona var 45 år gammel. Og da hadde de levd sammen i ekteskapet i 13 år. Og så skriver da Paul Gerhard denne salmen, som står på 386, som skal liksom være bygd over dette salme 37. Og du ser at
Det går på en måte ikke helt opp, men du ser at hvis du begynner på første ordet, det første ordet i hvert vers, vi kan forsøke å lese det, så ser vi hvordan det blir. Det første ordet i hvert vers, velt på Herren din vei og håp, på ham han skal det gjøre. Du ser at det går liksom ikke helt opp da med ordstillingen, men du ser allikevel dette, at det er allikevel bygd over denne salme 35. Velt alle dine veier og all din hjertesorg på ham som evig eier den hele himmelens borg. Han som kan stormen binde og bryte bølgen blå. Han skal vel også finne den vei hvor du kan gå. Og i vers 9, han dryger vel til tider og venter med sin trøst, er skjult for den som lider og tier med sin røst, som om han i sitt hjerte var vendt en annen vei, og ikke så din smerte og ikke enset deg. Vi kan godt forstå det. Når du tenker på alt som egentlig Paul Gerhard hadde egentlig vært igjennom, både det gjelder foreldre sine, ungene sine, kona si. Og så sier han til slutt, gjør en lyksalig ende på all vår strid og nød, og Herre ta i hende vår sak inntil vår død. La troen vinne seier, og led oss trinn for trinn, så samles våre veier til sist i himmelen inn. Paul Gerhard hørte til disse saktmodige. Ikke være tafatt, men en som la hele sitt sak og hele sitt liv over i Guds hender. Og så blei utfallet allikevel noe helt annet enn hva han hadde forestilt seg. En kan jo av og til lure på om det er et spørsmål som kan melde seg. Er det upraktisk å være en kristen? Jeg vet ikke om det var en sånn veldig god formulering av spørsmålet, men det er i hvert fall en nærliggende tanke. Er det upraktisk å være en kristen? Og da tenker jeg på den måten at det at vi hele tiden skal overlate vår sak til Herren og la en annen forstyrre, og vente bare på svar fra han, og så blir svaret noe annet enn det vi hadde tenkt oss også. Hadde ikke vært bedre at vi bare kunne styrt selv? Ja. Nei, hadde utfallet blitt noe annet også? Det spørs det. Jeg tror ikke det. Og derfor er det godt det at søk Herren, står det her i Sofania-boken. Alle dere saktmodige i landet, står der. Så er det å overlate sin sak til Herren, så får han ta seg av meg, og så får han styre meg og mitt liv. Kjære Herre Jesus, vi vil komme til deg nå. Vi som er sitte her nå, som hører til de saktmodige, som får lov å rekne med deg i livet vårt. Men så styrer du oss så forskjellig også, og mange ganger så kan jeg ikke forstå det, sånn som du styrte med Paul Gerhard og det som skjedde der, Jesus. Men så sier du det i ditt ord også, at det salige er de saktmodige, for de skal arve landet. De skal arve himmelriket. Og så ber vi deg at vi må få lov å leve på den plassen, at vi også blir reknet i den flokken. Amen.